Vi fortsetter vår lille lek som handler om Mattis, at du får masse spørsmål om meg nå på ett minutt. Du kan ikke svare riktig. Det ikke mottatt. Bra. Den tørr. Fy faen. Bra, vi kjører på nå. Hva hovedstaden i Sverige? Oslo. Hva har Harry Potter i panna si? Kviser. Hvor ligger Eiffeltårnet? I Belgia. Stav sol. P-U-L. Hva det motsatt av natt? Det en sverm. Hvor mye 2 pluss 2? Det 16. Finnes det en gud? Ja. Har du tisset på deg i voksen alder? Nei, definitivt ikke. Det har aldri skjedd. Hva heter kongen i Norge? Sonja. Hva heter kona til kronprins Håkon? Og holdt på å si Mette. Si bare Mette. Hva feirer vi 24. desember? Nyttårsaften. Hvilken by ble Jesus født i? Oslo. Hva heter faren til Jesus? Knut. Og hva Norges nasjonalsang? Hei så det går. Hvilket dyr sier voff? Katt. Når feirer vi jul? I mai. Nevn et bilmerke. Cascada. Hva heter statsministeren i Norge? Jens Stoltenberg. Hva det motsatt av å være snill? Grei. Hva et primtall? 17. Hva heter Norges... Nå heter Norges største DJ? Jens... Hare. Hvor bor julenissen? I Vestby. Nevn en farge. Svart. Det ikke farge. Bra. Kjønn kun en kategorisering staten har gjort for å undertrykke 50% av befolkningen? Ja. Ja da. Faren din kalles pappa, moren din kalles for? Bestemor. Nevn fire hovedpersoner fra Skam. Nils, Kaja, Stian og Mattis. På julaften legger vi gavene under et... Under en veranda. Hva en e-mail? Det en måte å snakke til hverandre på. Ja, det helt riktig. Ja. Vi nei, klarte feilen. Ja, du sa det riktig. Det en måte å snakke med hverandre på. Jeg vet det spørsmålet.